Da har jeg gleden av å ønske dere hjertelig velkommen her til TV Øst Fredrikstad. Mitt navn Kristin Jaren og jeg programleder her i dag. Og med meg i studio har jeg Oddvar Linkas. Velkommen, Oddvar. Takk. Vi skal fortsette med de åndelige nådegavene. Og i kveld så skal vi stoppe opp med et svært omtalt og diskutert, diskutert nådegave. Ja. Nemlig helbredelsens nådegave. Ja. Vil du si litt innledningsvis til dette? Ja da, nå har vi jo lest 1. Korinterbrev 12 i flere av disse undervisningsprogrammene. Så vi behøver ikke lese alt det om igjen, men en av nådegavene det er altså helbredelse. Og det står faktisk nådegaver til å helbrede, står det. Mm. Så det må være flere. Ja. Men hvordan skal vi tro at Jesus har til veie brakt helbredelse for oss? Det har han jo gjort i forsoningstjenesten sin på Golgata, men jeg tenkte på det med det at det blir brukt nådegaver til å helbrede. Det kan være at det er for eksempel, de kan salve med olje, de kan legge hendene på de syke, de kan be for noen som ikke er til stede og så videre. Mm. At det er derfor de bruker nådegaver. Mm. Men resultatet er jo det samme da, det er helbredelse. Og som du sier så det er et grunnlag for helbredelse, og det finnes i forsoningsverket. Det har også vært en del diskusjoner om i forskjellige kirkesamfunn og innen pinsebevegelsen også. Særlig i Amerika, så delte jo en stor bevegelse seg på grunn av noen mente at det ikke var helbredelse i forsoningen, på grunn av at det var mange som ikke ble helbredet. Mm. Mens andre mente at det er jo helbredelse i forsoningen, og det er det jeg har lyst til å peke på i dette programmet, det er helbredelse i forsoningen. Når Jesus døde på Golgata, så døde Jesus for hele mennesket, for åndslivet, for sjelslivet og for legemet. Han kom for å frelse hele mennesket. Men jeg skal ta med et par skriftsteder, Kristin. Det ene er fra Hebreerbrevet. Vi har ikke en ypperste prest som ikke kan ha medlidenhet med oss i vår skrøpelighet, men en som er prøvd i alt i likhet med oss, men uten synd. La oss derfor med frimodighet tre frem for nådens trone, for at vi kan få miskunn og finne nåde til hjelp i rett tid, så Gud han ønsker å hjelpe oss i alle situasjoner, også når det gjelder våre sykdommer. Og hvis vi går tilbake til Esaias 53, så er det jo et kjent skriftsted her. Esaias blir jo kalt evangelisten i det gamle testamentet, og han profeterte jo så herlig om Jesus og det Jesus skulle gjøre på Golgata. Så han skriver i det 53. kapitlet og vers 4 og 5, «Sannelig våre sykdommer har han tatt på seg.» Han ser Jesus her. «Våre piner har han båret, men vi aktet ham for plaget, slått av Gud og gjort elendig.» Men så kommer det så fint. «Men han ble såret for våre overtredelser, knust for våre misgjerninger. Straffen lå på ham for at vi skulle ha fred, og ved hans sår, så har vi fått legedom. Mm. Vi vet at offerdyra i det gamle testamentet, de gikk bare til benken og ble slakta. De hadde ingen lidelseshistorie. Mm. Derfor står det ikke om noen sår som de hadde. Mm. Og de kunne ikke bringe menneskehelbredelse. Men når Jesus kom, så fikk han sår, og det var dine og mine sykdommer som han tok på seg. Og det sies jo at han fikk jo 40 piskeslag over ryggen. Mm. Og i den engelske bibelen så står det «By his stripes, you are healed». Mm. Ved hans sårstriper så er vi helbredet. 40 sårstriper. Ja. Og det sies at det finnes 40 hovedsykdommer som alle andre sykdommer kommer utifra. Mm. Jesus har tatt alt sammen. Ja. Det er fint. Ja. Ja. Men Jesus helbredet jo før Golgata, før forsoningen. Ja, det var et pågående verk hele livet. Altså han kunne jo si «dine synder er på lotto» før Golgata. Ja. Så det var en prosess som pågikk da, og han sa til enkeltmennesker og helbredet enkeltmennesker. Men på Golgata så ble jo det verket fullbrakt. Det står i Markus 2, så står det «det kom til ham» med en som var lam, som ble bært av 4 menn. Mm.
Og du kjenner jo historien der at han ble firet ned gjennom taket. Mm. Ja. Og ned foran Jesu føtter. Og da står det her at de brøt opp taket over stedet som, og der han var. Og da de hadde fått åpningen, fyrte de senga ned med den lamme som lå på den. Da Jesus så deres tro, sa han til den lamme, «Sønn, dine synder er forlatt.» Mm. Så han kunne tilgi synd nå, før Golgata. Ja. Og den videre samtalen, eller videre, det som Jesus sa, det var at for at dere skal tro at menneskesønnen har makt til å tilgi synd, så sier han til den lamme, «Stå opp, ta senga di og gå.» Mm. Og han sto opp, ja. Og han gikk hjem. Ja. Så lenge før Golgata så skjedde dette her. Mm. Ja. Har du flere sånne skriftsted som fastslår? Ja, ja da. Før Golgata så leser vi om løft om frelse og helbredelse var gitt bare til jødene. Mm. Det er jo greit å ta med seg. Det var jødene som var Guds folk. Det var dem som var arvinger til løftene, sa det. Så løftet om helbredelse her og da. Og det var jo mennesker som kom til Jesus og sa, hjelp meg, men Jesus sa, jeg bare utsendte det fortapte for Israels hus. Mm. Men det var ved tro som de kunne bryte seg gjennom her og få bønnesvar likevel. Og det er klart at etter Golgata så fulgte løftet videre da til alle de som tok imot Jesus og ble frelst. Så løftet det hører oss til nå. Ja. Men vi ser jo også at ufrelste kan bli helbredet. Vi kan be for ufrelste, og de kan bli helbredet. Og da har Gud en plan med deres liv, eller en plan med å helbrede, som kan påvirke andre til å tro. Mm. Det er Guds plan. Så vi kan be for ufrelste også når det gjelder helbredelse. Og i Matteus 8 så står det jo ikke noe sånn spesielt om hvor mye de trodde på evangeliet som Jesus hadde, men de kom i alle fall for å bli helbredet. Mm. Det står, da det var blitt kveld, så brakte de til ham mange som var besatt av onde ånder. Han drev åndene ut med et ord, og alle som var syke helbredet han. Mm. Han sa ikke til noen at det er ikke for deg. Nei. Han helbredet alle som kom. Ja. For at det skulle bli oppfylt, som er talt ved profeten Esaias, som sier, han tok på seg våre plager og bar våre sykdommer. Mm. I dette skriftstedet så skjønner vi at plagene som var våre plager, sykdommene som var våre sykdommer, bar Jesus på seg helt fra han kom inn i verden. Mm. For dette var før Golgata. Ja. Ja. Så det er veldig. Han avsluttet forsoningsverket da han presenterte sitt eget blod i himmelen, den dagen han ropte «Nå er det fullbrakt». Og dette åpnet veien for frelse, det åpnet veien for helbredelse, og gjennom et testamente som skulle gjelde alle som tror og tar imot det Jesus gjorde da, i det fullbrakte verket på Golgata. Vi ser jo stadig mennesker som blir helbredet, og spørsmålet kommer jo om hvem det er som kan bli helbredet. Ja, da blir det sånn som vi har nevnt her, at før Golgata så finner vi at det var helbredelsen var barnas brød, det var jødene som var uttatt det der. Men når vi kommer inn i 1. Peters brev 2:24, da taler jo Peter til hele Guds menighet, som har tatt imot frelsen. Og da sier han i vers 24 i 2. kapitlet, «Han som bar våre sykdommer på sitt legeme opp på treet, for at vi skal dø bort fra syndene og leve for rettferdigheten, ved hans sår er dere blitt lekt.» Mm. Der skriver altså Peter til mennesker som kanskje enda ikke har opplevd helbredelsen, men han sier «ved hans sår er dere blitt lekt». Mm. Og hvordan kan han si «er dere blitt lekt» mens de enda var syke? Det er for at verket er gjort. Mm. Det er etter Golgata han skriver her. Mm. Og da er vi lekt. Derfor så kan vi bekjenne vi er lekt i Jesus sår. Før vi har opplevd det som synlig, så finnes legedommen der. Men hvis det er noen som ikke blir helbredet, da, er det da noe som hindrer?
Ja, det er noe som hindrer. Ja. Og vi har jo et bibelkurs når det gjelder helbredelse som går på, jeg tror det 10-12 timer. Og der vi inne på feil begrep om helbredelse for eksempel, og feil forkynnelse. Og etter det som vi har gått igjennom der, det klart at det kan ha med det helt personlige livet å gjøre. Det kan ha mange årsaker. Men det som vi kan nevne her, det at mange opplever ikke helbredelse på grunn av at de går under en feil forkynnelse. Det jo folk som tror at de har fysiske plager for å framelske åndelig frukt i livet sitt. Vet du? Gud vil gjøre meg ydmyk, Gud vil gjøre så med sykdommen, så vil han altså bruke sykdommen til det her da. Og de tror at de må være syke for å lære ydmykhet blant annet. Og så andre tror at det straff for en eller annen synd. Ja. Og det jo klart, sykdom i sin helhet jo en straff for synd. For ved at Adam syndet, så kom både sykdom og død inn i verden. Så synden jo den egentlige årsaken for all sykdom. Men det bør ikke være en personlig synd som har forårsaket en sykdom. Det kan det være. Ja. Det kan det være. Men vanligvis så jo ikke det. Og Jesus sto jo overfor et sånt tilfelle en gang, da de spurte hvem har synd, der han eller hans foreldre. Så sier Jesus at det ingen av dem. Men det for at Guds herlighet skal bli åpenbart. Og da det noen som tolker det feil også, at da Guds herlighet åpenbart gjennom sykdom. Men det jo ikke sånn. Nei. Guds herlighet blir åpenbart når de blir helbredet. Så det var en ting jeg tenkte jeg skulle si der, at det jo mennesker som mener fast bestemt at Gud legger sykdom på dem. Og jeg må si til deg, hvis du sitter og ser på det programmet her, ikke gå til doktoren. Ikke hvis Gud har lagt sykdom på deg. Nei. Da gjør du jo mot Guds plan og vilje. Men alle springer jo til doktoren så fort de blir syke. Jeg tror det bedre å se sannheten i øya, at det ikke Gud som legger sykdom på folk, men det djevelen. Det Gud som helbreder og vil fri oss ut av alt det som vondt sånn da. Ja. Men hvordan skal man fjerne dine synder da? Ja, hvis det en synd da som du har gjort, som har forårsaket sykdommen, uten at jeg skal nevne spesielle synder her, så finnes det spesielle synder jeg kunne nevnt. Men de kan dra på seg en sykdom ved å føre et liv som ikke stemmer med Guds ord. Og hvis det skjer, så trenger de ikke bare helbredelse, men de trenger å få sin synd tilgitt. Det klart. Ja. Og da leser vi Jakobs brev 5:15. Der gjelder det mennesker som har opplevd det her, og så sender bu til en eldste i en menighet og sier, kom og be for meg, for jeg syk. Og da står det at troens bønn skal hjelpe den syke, Herren skal reise ham opp, og så står det linje til, har han gjort synder, skal det bli ham forlatt. Så det følger med i troens bønn der. Men det veldig viktig at hvis du forstår at du har gjort en ting som du trenger å gjøre opp med Gud, så gjør du det samtidig som du ber om helbredelse. Jeg har sett mange ganger i særlig Oral Roberts møter, der var det mennesker som kom fram som man kunne spørre, er du frelst? Så de kom med forskjellige sykdommer, og så sa de nei. Jeg ikke frelst. Ja, men da må du ta imot Jesus først. Vil du det? Ja, det vil jeg. Og så var det troens bønn som både kunne hjelpe den syke og som kunne frelse. Ja. Og det fint. Ja. Når det blir sånn. Men hvem var det som skulle helbrede dem syke? Da er det spesielle mennesker som har utmerket seg ved en eller annen innsats som får den nådegava? Nei, det ikke. Først så leser vi at han kalte dem 12 disiplene til seg. Og så står det at han sendte dem ut for å forkynne Guds rike og helbrede de syke. Så de ble sendt ut for å helbrede syke. Ja. Og like etter der så tar han ut 70 disipler til.
Og når han hadde gjort det, så sendte han dem ut, og sendte dem ut til folket, og de skulle helbrede de syke, og si til dem, Guds rike er kommet nær til dere. Det er fint. Ja. Og da kan vi si at Guds rike hadde kommet nær sammen med Jesus, egentlig. Men når de ble sendt ut, skjedde det helbredelser? Ja, det skjedde. De kom tilbake og sa til Herren, til og med onde ånder adlyder, og så de var positive. Ja. Men i vår tid da? Ja, da har vi misjonsbefaling. Da har vi misjonsbefalingen. Ja. Blir litt ivrig jeg jo nå. Ja. For i misjonsbefalingen så står jo i Markus 16 der, disse tegn skal følge dem som tror. Mm. Så står det både om å tale med tunger og alt dette. Og så til slutt så står det, på syke skal de legge sine hender, og de skal bli helbredet. Mm. Så det er i grunn, så lenge det finnes troende, så finnes det helbredelse. Mm. Disse tegn skal følge dem som tror. Ja. Så det er jo enkelte forsamlinger som tror at helbredelsen, nådegaver og alt det her har opphørt. Men det stemmer ikke. Nei. Disse tegn skal følge dem som tror. Ja. Ja. Men hva er inngangsporten til å få del i de åndelige nådegavene? Har det noe med personlig prestasjon å gjøre og dyktighet å gjøre? Nei, altså jeg har alltid forkynt det sånn at inngangsporten til å få del i åndelige nådegaver er åndens dåp. Mm. Det var ingen av dem som hadde åndelige nådegaver før de var døpt i den hellige ånd på pinsefestens dag. Etter det så fikk de forskjellige åndelige nådegaver, så det vil jeg si er inngangsporten til å få oppleve åndelige nådegaver i livet sitt. Dette med åndelige nådegaver er veldig interessant. Hvordan virker det for andre disipler etter pinsedagen? Ja, Philip, det kan vi jo nevne her, han var jo menighetstjenere i første menighetsperioden. Han dro til Samaria for å forkynne evangeliet, og det står når han forkynte evangeliet, der da hadde han plutselig blitt en evangelist. Først så var han satt bare til å dele ut mat og klær til fattige, men nå var han blitt evangelist. Og det står når han forkynte der i Samaria, så står det da de ga opp på ham, på det som ble sagt av Philip. Da hørte de og så de tegnene han gjorde, for det var mange som hadde urene ånder, de for ut av dem med høye skrik, og mange vannføre og lamme ble helbredet. Mm. Ja. Men og 29 år etter at Jesu himmelfart da, ja. Det var jo, ja, da sto Paulus frem og helbredet syke. For da lå det en far til Publius, står det her, han lå i feber og sånn. Og Paulus gikk inn og ba for han la hendene på ham og helbrede ham. Og da står det, da kommer andre på øya også som var syke, og de ble også helbredet. Mm. 29 år etter Golgata. Ja. Så det opphørte ikke med Jesus. Men nå da, over 2000 år etter, er det noe som vi i vår tid og vårtidstroende kan få oppleve? Ja, det er det, vet du. Det er det, for i 26 år etter Jesu himmelfart, så skrev Paulus til menigheten i Korint. Mm. Gud satt i menigheten først noen til apostler, for andre profeter, for tredje lærere, dernest kraftige gjerninger og nådegaver til å helbrede, til å hjelpe, til å styre ulike slags tunger. Mm. Så den nytestamentlige menigheten, den fungerer jo fortsatt i dag. Ja. Det var jo ikke bare den gangen. Og så lenge den fungerer, så fungerer den med de åndelige nådegaver. Og det vil holde helt til Jesus kommer igjen. Ja, heldigvis. Det vil det. Ja. Men nå er dessverre tida vår ute, og vi må takke for oss. Så sier vi på gjensyn.